Velkommen til en ny episode av Raft med meg og hun, Caroline. Vi skal utforske denne øya nå. Vi er good to go. Du har fått deg sommerføtter, du også? Jep. Jep, jep. Det er en kylling! Skal vi drepe den? Nei, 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 nei. Hvorfor det? Vi skal fange den. Ja, men får vi fange den nå? Nei, vi må ha puffer først, så bare drite den. Ikke okay. Prøve den. Ok, ok. Du kan lute berries og sånn, så kan jeg stikke ned den der... Berries? Ja, berries, for å lage fruit kompott, for eksempel. Jeg vet ikke hvordan berries ser ut. Det er stor rosa bus. Åh! Oi, au. Jeg bare springer. Åh, ok, ok. Ok! Jeg skal drepe den. Gjør det. Ikke det at jeg fikk lov til det. Ah, han dreper jo meg. Det var en pil. Bare spring til siden. Det var to. Oh, nei, her er den store fuggeren. Ah, jeg tror ikke jeg har noen piler til å drepe deg. Jeg har bare 3-1. Jeg har truppet med 3. Hvor mange piler trenger jeg for å drepe deg? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor han er. Jeg har en fugler etter meg. Ok, der er han. La meg drepe deg. Jeg er fri for piler. Kan jeg drepe med spyd? Prøv. Ja, klart du kan drepe med spyd. Det er lettere sagt enn gjort. Der er pilene mine. Du, det er godt rundt halve øya. Godt. Jeg drepte den! Sør? Ja. Loot, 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 loot. Loot, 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 loot. Pick up. Fikk okay, jeg 4 ledder, hva tror du? Purple fish rett under meg. Er du i vannet? Ja. Jeg skulle hatt at den er grotte, men jeg finner ikke noe. Men jeg fant en sånn grotte i vannet. Ok. Og dirt. Og dirt. Nice. Jeg fant jo hvit blomster. Jeg fikk tilbake ene pil, og så drepte jeg den spydet. Jeg finner masse hvite blomster, det er det eneste jeg finner. Jeg tenkte jeg skulle prøve å drepe han blodblobben der, hører jeg. Purple vision. Jep, der er han. Mye mer hvit blomster. Å nei! Er det noen tre som kan hugges ned da? Vannmelon, blå blomster. Det er en ny future som er kommet med i oppdatering nå. Ok. Vi må være veldig forsiktige når vi er nær den til denne perforsen fant ut. Hvorfor det? Den eksploderer i trynet på deg. Ja, det gjør jeg. Det så jeg for lenge siden på video at de gjør det. Sær? Ja. Sånn lenge før vi spiller streamen. Er det... Det er fuggen det. Den vil vi ikke leke med. Husker du hvor den fikk meg til å hyle på streamen? Ja. Men nå kastet jeg vekk en purple fish da, så vi må... Jeg tror vi må ta dem med pil og bue i så fall. Men jeg vet ikke hvor godt pil og bue funket under vatten. Nei, det vet ikke jeg. Har du prøvd? Nei. Eller? Nei. Jeg er fri på pil også nå. Jeg finner ikke noe gru, og det irriterer meg. Jeg tror vi må begynne å parkere oss lenger oppover. Ja. Der ser jeg berries også. Så langt så har jeg nå bare sett en, når han, den kyllingen liksom. Har du sett andre dyr? Ja, jeg drepte jo det svinet. Ja, svinet, ja. Men jeg tenkte på dyr vi kan fange. Nei. I fangkrotta. Jeg har ikke sett noe mer. Skal vi se opp der. Hvordan kommer vi oss opp der? Du må rett foran flåta, så tror jeg det er en vei opp. Jeg vet ikke hvor flåta er lenger. Da er vi sikkert på andre siden. Det er bare å fortsette å gå i den retningen. Daven her var det masse dørt. Det er bra. Jeg tror jeg hører en fugger. Hva sa du at du tror du har funnet? Jeg hører en fugger. Ja.
Herregud, det er så den gud, er så etter meg. Jeg har funnet 8 dirt. Det er unormalt. Ja, det er mest du har funnet på, jeg. Ja. Mest jeg har funnet 2 eller 4. Det er bra øye, da. Ja. Svart blomster. Så går vi denne veien igjen. Ikke dropp de steinene på meg. Gå bort! Men jeg skjønner ikke hvordan vi skal komme oss videre oppover, for jeg ser nå at det tydelig merker opp med stein og sånn, men altså... Jeg er ganske høyt oppe. Hvor du gikk opp ifra da? Der du drapte vildsynet, cirka? Jeg gikk litt tilbake og sikket opp. Ok. Det som veier rundt og rundt og rundt her. Så går det bare høyere og høyere, liksom. Og nå vet jeg ikke om jeg kommer noe høyere opp. Nei. Men fuglen driver i hvert fall og sirkler rundt meg. Ja. Vi ser kanskje vi opp der borte. Men det er veldig sjelden at den er generert slik at du ikke skal komme ut på toppen. For det bruker bare slik at du skal ha mulighet til å komme opp. Jeg er veldig høyt oppe, men det er fortsatt veldig høyt igjen. Ja. Jeg hører en stygge fugl. Ja, ny vei. Kommer høyere. Jeg ser... Åh! En geit! Ser? Den er så høyt oppe. Ja, hvordan kommer jeg opp her? Sånn. Men jeg føler ikke at jeg trenger alt det her i inventoriet, så jeg kaster faktisk disse plantene. Trenger ikke de. Trenger ikke disse heller. Det tenker jeg at vi kan få tak i på små... Ja, vi gjør det, så jeg kaster det. Jeg blir ikke å samle mer av det. Men her er det en boks. Masse planks. Jeg tenkte vi skulle hoppe fra toppen. Er du kommet helt opp? Nei, jeg er på vei. Jeg fant veien helt opp nå. Jeg er halvveis. Det går veldig som siksak. Oi, der er heit da. Ja. Den er ganske søt da. Ja. Oh my god, der fikk jeg en stein i hodet. Jeg tror jeg er på toppen. Og her er det en boks te. Ja, du er helt oppe der, du. Oi. Hvor du er? Rett under deg. Ja. Parker er... Oi, jeg hører fugl. Berries. Nice. Og mer berries. Tror ikke det er mer der oppe. Nei, jeg tror vi luter alt, bortsett fra det som er sjøen, så vi har foran oss, da. Ja. Skal vi hoppe ned, da, Koppe? Ta med fall damage. Ja, men er vi heldige, så dør vi nå og havner på skuta. Ja, det er sant. Men skal vi hoppe det fra høyeste punktet, bakom her? Ja, så lenge vi ikke havner i vannet. Nei, her er vi ikke. Her er høyeste punkt. Jeg traff bakken. Ikke dø. Nei, den er ikke. Dø. Ja. Det er på flåta. Nå spanner jeg mitt hus. Jeg har spannet i ditt hus. Er vi ferdig på den øya her da? Stort sett er det eneste vi trenger under bakka nå, og det ligger sjukt mange ting der, inkludert pufferfish, for å få til å kjøre dem. Men det er jo et lite problem for meg, da. Sharkbait? Ja, jeg kan sikkert fisk etter det. Jeg har sharkbait. Ok, vent litt da. Har du ressurser til å lage en sprinkler? Sprinkler? Ja. Hvor jeg finner den igjen? Om du har en sånn... Jeg har nok alt det jeg trenger. Circuit board, mener du vel? Ja, circuit board. Jeg får ikke det å si det. Direkt, eller det fikk du sikkert med deg. Jeg tror jeg har alt jeg trenger for å lage circuit board. For da kan jeg spons med resten. Jeg har... Hvis du har en scrap. Ja.
Så kan vi bruke en scrap core. Også en bolt core. Nei, jeg har allerede bolt, sånn, så bare få en plastikk. Nei, en scrap. Okay. Ja. Oi, hallo. Skal jeg kaste deg på det? Ja. Hvis du ikke trenger bolten, så gjerne send den tilbake. Takk. Så hvor den skal stå, den her? Den skal stå oppi antigrass-greiene. Inni den, liksom? Ja. Sånn? Ja. Ok. Og så... Nå må jeg tenke praktisk her. Så her går ikke ut, jeg må hente ny vannflaske. Sånn at jeg får fylt den opp med saltvatten. Nei, sjekk om det skal være saltvatten eller ferskt vatten. Det står på greia når du går inn her, Tom. Pour liquid. Nei, det er flaska mi, det. Det står ingenting her. Ok. Ja, needs fresh water. Ok. Ok, men jeg er full flaske til det, så jeg bare water lager crops. Nå har jeg gjort det. Fylt opp hele? Det sto bare en gang. Du skal helst fylle opp 5 ganger. Du har ikke tilfelligvis tatt vannflaska mi. Nå har jeg gjort det så mange ganger flaska hadde vann. Ok. Så her. Place bottle of fresh water. Nå står du i veien. Sånn. Ja, men er det fullt, tror jeg? No. Ja, da fikk jeg gjort det 4 ganger. Ja. Nice. Vi skal bare hoste litt først, ja. Sånn! Ja. Skal vi dykke da? Hvor er det vi må gå her? For er det rundt hele, eller er det... Ja, basically rundt hele. Skal vi begynne her da? Ja, jeg tenker at vi begynner... Så det blir ut der haiene nå. Jeg skal bare kaste sharkbiter her da. Ja. Hvor er det der da? Men nå kan ikke jeg bare svømme og dø, for nå har jeg jo en sånn flippers og oxygen bottle. Hva med dem? Det er, man dør jo ikke like fort med oxygen bottle. Hva er sånn da? Jeg fant jern i hvert fall. Synes ikke det var så mye greier her. Nei, det er ikke det. Det er som oftest pufferfish da, som liksom er... Er det du skal finne her. Så du må bare svømme til du hører blubblub, liksom. Ja, men jeg vet ikke hvordan jeg catcher en pufferfish. Du drap den. Drap den? Jep. Der, fant jeg en. Jeg tror det er best å bruke pil og bue til det. For det eksploderer hvis det kommer for nært, så jeg. Ja. Søren, jeg sprengte den. Jeg tror jeg svømmer opp igjen. Her er en her. Er det? Det er bra, Kopper. Nei. Oi, ja! Gi! Da har vi en. Det er en per sånn greier. En per hva? En per sånn gunngreier. Jeg svømmer opp igjen. Haien er garantert snart løs. Jep, nå er haien løs. Ja, skal prøve å finne en til deg da. Hva var det du gjorde egentlig for å få den masse mer effektivt? Du svøm mot den, poket den med spydet, og så svøm du bakover igjen. Ok. Litt sånn som en creeper på Minecraft, vet du. Du slår den en gang, så går du tilbake så den ikke eksploderer. Og når den er ferdig med det, så går du og slår den igjen, og så trekker du tilbake igjen. Skjønner du hva jeg mener? Ok. Behandle den som en creeper. Godt tips. Ja. For å huske at i en Minecraft er det ikke en raster. Jeg synes det er gøy, jeg fikk det på første forsøk. Jeg tror ikke de nestsene mine funket, så jeg må lage en egen ting for nests etter hvert. Jeg kan begynne med det hvis du også svømmer litt. Ja. Er haien i nærheten av det? Nei, jeg er på land. Åh, ok. En bug i merka når jeg får svømte, men det var jo peaceful da, bare for at du skulle teste ut den nye oppdateringen.
så var det at når haien har svømt lenge nok rundt meg på en måte, så endte den med at den bare sto oppreist. Og så begynte den sakte men sikkert å synke, så for den gjennom sanda. Og bare for gjennom verden, liksom. What? Så jeg kunne bare stå luten da, at den dødde frivillig til seg selv, liksom. Har du noen planker jeg kan låne hos deg? Ja, prøv ikke å ta så mange da. Jeg har et lite lag. Jeg tok to, nesten tre stacks. Du hadde ganske mye. Ja. Jeg har samlet til å fullføre huset mitt. Men det blir jo aldri gjort. Hva vet jeg det ting å gjøre? Ja, finne pufferfisher. Her må det være en pufferfish. Jeg må låne én stack til med planka, så trenger jeg ikke mer. Ja. Jeg liker ikke det at det er så mørkt under sjøen, ass. Det er litt vanskelig å se. Er det fordi at det begynner å bli natt, eller? Det kan hende. Neida, det er dag. Det er bare at det var veldig langt inn. Sånn. Skal vi se, det kan jeg plukke opp de her. Det er i hvert fall få tak i to sånne gunpowder da, eller i det minste tre kanskje, eller ikke at vi har sjans til å få tak i alle dyra som er her. Geita også. Ja. Jeg tror den er geita deres spesiell, fordi at de har kun møtt på brune geiter. Ingen svarte. Og det er en challenge også, eller achievement da, på Steam, at du skal få tak i alle. Men geita, Caroline! Samler vi i neste episode hvis du vil se det. Abonner på kanalen min, lik videoen, kommenter hvis du har noe du vil si. Trykk på bjellet under videoen hvis du vil varsle når jeg legger videoen. Og så snakkes neste gang. Ha det bra! Bye.